Heddal IL har klart det igjen å lage en fantastisk ramme rundt verdenscuprennet i hopp for kvinner. Tidlig i uka så det mørkt ut da mildvær gjorde det umulig å lage kunstsnø, men de siste dagene har nattekulla kommet, så med snøkanoner og en iherdig innsats fra arrangørene ble det allikevel mulig å legge til rette for hopprenn i Tveitanbakken. Og med de nye kjøleelementene i overrennet var også sporene bedre enn noen gang tidligere. Minst like imponerende må vi si stemninga i bakken var denne kvelden. I mellom 300 og 400 tilskuere var møtt frem, og skoleelever fra flere av våre skoler i Notodden og fra Sauland var møtt frem for å heie utøverne fra en hel verden lengst mulig ned i bakken. Også i år hadde klasser fra de forskjellige skolene fått i oppgave å heie på de mange nasjonene. Som klasse 8A på Heddal ungdomsskole. De hadde fått Østerrike som sin nasjon å heie på. Og disse elevene var Nederlands støttespillere. Mens 7. klasse på Yli skole var en av flere klasser som heia på USA. Men også nordmenn var å se i bakken denne kvelden. Det var et lurveleven i verdensklasse skihopperne ble tatt imot med. En opplevelse utøverne gleder seg til hvert år. For nå har stemninga i Tveitanbakken blitt en snakkis i hoppmiljøet. Og i år var det da også rekordmange deltakere på plass. Før kveldens renn var Daniela Irasko fra Østerrike en av favorittene. Hun har Tveitanbakken som en av sine favorittbakker. Og med 102,5 meter er hun den av damene som har hoppet lengst i denne bakken. Med god hjelp nede i bakken strakk Irasko seg til 98 meter og delte ledelsen etter første omgang. Norges største håp, Anette Sagen, klarte 90 meter som holdt til en sjetteplass fra første omgang. Katja Pons fra Slovenia havna etter to hopp på en tiendeplass med et lengste hopp på 91,5 meter. Sjuendeplassen ble delt mellom tre hoppere. Evelyn Insam fra Italia, som her hoppet 91,5 meter. Spela Rogel fra Slovenia, med et lengste hopp på 92 meter. Og Anette Sagen, som hoppet 90 meter i begge omgangene. På sjetteplass havna Anna Hefferle fra Tyskland. Femteplassen tok Ulrike Gressler, også fra Tyskland. På fjerdeplass kom nok en tysker, nemlig Melanie Feist. På tredjeplass kom Jacqueline Seifertsberger fra Østerrike. Andreplassen kapra Sara Henriksen fra USA, som hadde kveldens lengste hopp på 99,5 meter. Men best av alle var Daniela Irasko. Med to hopp på 98 meter slo Irasko Henriksen med fattige 1,5 poeng. Pallplasseringer skulle også skoleelevene få. For de tre klassene som var mest entusiastiske skulle også få flotte pengepremier med seg. På tredjeplass ble 5. klasse ved Høgås skole, som hadde Tyskland som sin nasjon. Nest øverst på lista kom 8B på Heddal ungdomsskole, som heia på Italia, og som med sin annenplass ble tildelt 2500 kroner. Senior medals to Heddal ungdomsskole. Mens vinnerne av årets publikumkonkurranse, som de mest entusiastiske, ble 4. klasse på Nordbygda skole, som heia USA til sølvmedalje, og som nå kan kose seg med 5000 kroner. Audience competition, 4. klasse, Nordbygda skole. 5000 kroner, 5000 kroner, er ikke rart jeg er glad. Dette er bare strålende.
Årets utgave av hopprennet I Tveitanbakken ble et flott arrangement, og fyrverkeriet som avsluttet kvelden ble arrangør, hoppere og tilskuerne verdig. Tusen hjertelig takk for innsatsen!